Você clica. Hva skal vi, Knut? Finne bærnekrøy. Skal finne bærnekrøy. For vi skal finne haunted house in the middle of the forest. Vi skal utforske. Utforske? Vi skal utforske. Vi skal være på detektiv, ja. Det er en tur for en spekning. Helvete, så jævlig creepy. Det er creepy, da. Det er fucka freaky. Det er ikke noe prestige i lort. Oi, hvem er det? Nå er jeg 23. Jeg kan gjøre det til normalt. Og så kan jeg gjøre det til 45! Jeg har sett en tommel i de to bygningene. Dere vet jeg filmer? Nei. Nei, du har tegninga. Hvis du kvaler meg, så dør jeg. Så jeg gjør absolutt ingenting med det, liksom. Men det gjør jeg. I'm gonna skate, dog. I'm gonna skate, dog. What? You got some Bruce Lee right here? Jeg liker to skips skjede. House cleaner! You missed the point! What up, guys? It's your boy, Menschmann. And we're making a fucking vlog, and we're having a good, great fucking time. Your boy is making some Supreme merch. Check it out in the description. Check it out in the description. We are sponsored, I promise you. Make sure to follow Magnus 1 J.O. Magnus J.O. Hugo, har du tatt et egg? Ja, han har tatt et egg. Du skylder meg 7 tart spenn. Du skylder meg penger også for at jeg spiste egget min. Det egget der, det er så utrolig viktig for meg. Du ikke betaler meg 7 kroner i løpet av den måneden. Det kommer rett fra høna Stefan min kjøpte til meg. Jeg bare kan ikke noe for det, det koster mye spenn. Du kan ikke bare stjele sånne ting. Hun er Kanada fra Afrika. Let's go! Få se klikk, få se klikk! Det er det beste jeg vet, ass. Han fortsetter. Keep on going. Dere må like KSI. Bill Winter for the days, yo. Tippe på HFK, de vinner alle kampene i verden. Det er sant. Oh shit, det er ok, man. Da hadde jeg likt å se, men det får gå. Hahahaha.
Det kommer til å få så mange hates in the comments, yo. Hashtag, yo, hashtag skinny fuck, ok? Du ser det der? Hashtag skinny fuck. Expectations reality. Hello everyone. I'm alone at the toilet. I don't know what to do. It's not easy being alone at the toilet. You're just fine, bro. For faen. Ja, for faen. Men ikke ellers. Jeg vet ikke hvorfor jeg filmer det her. Ja. Ja. Now we're gonna go up to the everyone else. And I will show you. Bra, stopp på Martinen. Faen, hva bra. Ja. For the boys. Hallo, støtta. We ain't doing shit. Just there chilling, bro. Just chilling, bro. I'm with my boys. Attack! Fuck! Cost a late night fee. Yo, dick, got the HIV. My dick, plays on the double feature screen. Yo, dick, went straight to DVD. Oh, fy faen. Oh, fy faen! Shit! Ah, she won't. What are you? I'm a bad boy. Louder. I'm a bad boy. Yes, you are. Ah, yeah. Fuck sake. Det vet du hva, Trond? Ja, ah, det vet jeg. Det var det, ja. Det er sånn et hårsel som kommer innimellom. Sånn sånn lang hårsel som har kommet her, så bare... Det var meg, han var grønne. Og der har jeg tatt skjegget. Nice shave, though. Hei sammen, velkommen til Terje og Måns sin videoblogg. Og Ingrid. Hei, velkommen til Terje og Måns sin video... Faen. Og Ingrid. Ja, tenk to. Du får si det, Trond. Jeg er fin, jeg er best. Jeg heter Terje Rust. Jeg er best av alle. Ingen bryr meg ikke om noen, eller noen bryr meg ikke om noe. Du vet, jeg var i Oslo en gang, så skulle jeg kjøpe kebab, ikke sant? På en sånn kebab-shoppe. Ja. Og så gikk jeg inn og spørte om dere har kebab, og så bare sa de... Nei, liksom jeg spørte et menyen, og så sa de sånn... Vi har kebab. Vi har pølse i brød. Og noen ganger, så har vi pisset i fryseren. Hæ? Altså, jeg bare... Nei. Kan du si det igjen? Jeg skjønner faen. Veldig god gratis. Veldig god gratis. Nå er det ikke review av det videoblogget. Nei, det ligger noe videoblogget. Nå skal jeg filme dere. We're looking at Trumpig in his natural habitat. Fy faen! Kom etter han! And then, walking in his natural habitat. This is Trumpig. Beast. Bodybuilder. Sex machine. Trumpig. Follow on Instagram and Snapchat and follow on other social medias. Eller? Hei. Kom. Jeg er så slender, man. Kommer litt nærmere for hver gang. Det var bilen min. Bort og vekk. Nå skal vi ta inn. Always pressed to your cheeks while my tongue is on the inside of some other girl's teeth. You tell your boyfriend if he says he's got beef that I'm a vegetarian. Ok, det dere så nå på slutten at bilen min var ødelagt, det er helt sant. Så det er litt kjipt at det skjer nå. Jeg var egentlig jævlig gira på bil og lappen, og jeg var stygt hype. Det er jævlig gøy 2 måneder med det, liksom. Så hva jeg tenkte å gjøre, jeg tenkte kanskje å kjøpe meg en ny bil veldig straks. Jeg tror ikke jeg trenger noe i sommerferien, det er jo...
Sikkert du sa noe om to uker, nei en uke, om seks dager faktisk. Da blir det noen videoer der selvfølgelig. Men grunnen til at bilen min ble ødelagt, det var rett og slett fordi motoren ble ødelagt. Røyk, og det som skyldes grunnen til det var mest sannsynlig fordi det var veldig slitt. Og hadde jeg vært smartere så hadde jeg spurt den jeg kjøpte bilen av når han sist bytta. Muligens hadde bytta han allerede, og det ikke hadde skjedd. Men jeg merket jo først når jeg var i Hemsedal, du så på den ene videoen, når jeg dro hjem derifra. Da merket jeg at bilen ikke... Den sto liksom i turtall nede, veldig lav turtall, og noen kvelte den seg helt automatisk. Det var så sykt rart, da ble jeg litt nervøs da, så tenkte jeg kanskje, ok greit, så det går an å kjøre bilen når den først er i gang. Men å starte var litt verre. Fikk den i gang, kjørte til Eilo, og med en gang jeg kom til Eilo, så stoppet jeg for å snakke med noen kompiser. Og da fucka bilen seg opp. Da fikk jeg den ikke på, så endte man på, måtte jeg parkere bilen der og gå hjem. Så hentet jeg bilen i dag, teua den på verste først, og det var da jeg først fant ut at motoren har ryket. Og så teua vi den hjem nå, som du så. Nå står den utenfor her, og vet ikke hva jeg skal gjøre. Så det var egentlig ganske kjipt, for å si det mildt. Så jeg håper du likte denne videoen. Kommenter gjerne hva du vil si. Si noe lettest. Bilen ble ikke ødelagt fordi den ble kjørt dårlig eller mishandlet eller noe sånt. Det har noe bare at den ble slitt. Den har gått. Den har ikke blitt vedlikeholdt. Og noe som jeg ikke visste. Eller jeg kunne spurt, men jeg trodde kanskje det var greit. Da avslutter jeg videoen. Vi snakkes.